Ok, da slår vi opp på side 133 i kompendiet. Det forbindelse med tilfeldige variabler, forventning og varians, og jeg skrev det kapitlet på en alternativ måte. Med stokkvar. Det står for stokastiske variabler, og det altså tilfeldige variabler, som det heter på norsk. Og forventning har jeg skrevet på den måten, og varians har jeg skrevet på den måten. Og det en kort notasjon på hva vi mener, for å forstå hva vi mener med overskriften der, og den matematiske versjonen av det. Men nå har jeg faktisk lyst å gjøre en liten oversikt over kapittel 1 og 5, for at vi skal få det litt totale bildet. Så nå tar vi igjen romskipet ut i verdensrommet og ser ned på jorda på en veldig overordnet måte. Og jeg skal kommentere kapittel 1, 5 og 7 i en og samme kommentar. En sånn mini-oversikt som vi håper vil gi dere et litt mer oversiktig totalbilde. Så jeg foreslår det at vi slår opp på side 136, for der har vi ganske mye plass, og det ikke så mye vi skal skrive. På side 136, der sto det definisjonen av sannsynlighetsfordeling, og det en veldig bra oversikt. For det jeg nå skal gjøre, det å skrive en kort mini-oversikt, skråstrekt sammenligning mellom kapittel 1, 5 og 7. Kapittel 7 har vi enda ikke begynt på, men vi skal bare nevne det for å sette det i en stor kontekst. Og det her står ikke eksplisitt i kompendiet, derfor så er det viktig å få med seg dette her nå. Så side 136. Da slår vi opp der. Og jeg skriver overskriften. Jeg tror vi får plass til alt der nå, for vi har nesten en hel side. Mini-oversikt. Skråstrek sammenligning. Kapittel 1, 5 og 7. Og jeg skal starte med egentlig bare to punkter. Faktisk bare to punkter. Men jeg skal skrive litt underpunkter på hver av de punktene, og punkt 1, det vil jeg kalle observasjoner. Observasjoner. Og så skal jeg skrive to formler her, så det tror jeg akkurat får plass til. Deretter så har vi punkt 2, og det faktisk det siste punktet, men der har vi en del underpunkt. Det vil jeg kalle sannsynlighetsfordeling. Sannsynlighetsfordeling. Og under her må vi regne med litt space da. Under nummer 2. Og punkt 2, vi har punkt 2a og 2b. Og under hver av de punktene så har vi noen formler, eller noen kommentarer. Så jeg vil kalle det her 2A. Og 2A, der vil jeg skrive tabell, skråstrek, eller med parentes, historiske, data, eller kan også være erfaringsbasert data. Og så punkt 2b. Det vil jeg kalle sannsynlighetsfordeling, og så kaller jeg det her, så skriver jeg her P av store x lik lille x,
Og så skriver vi her, bare parentes xi. Jeg skal forklare hvorfor ganske snart. Og punkt 2b, det vil jeg kalle det som er overskriften på kapittel 7. La oss se hva det er, slik at vi får oversikten nå. Dette vil hjelpe oss når vi faktisk starter det kapitlet. Og det kapittel 7 der, det er sentrale sannsynlighetsfordelinger. Sentrale, men jeg vil bytte ut sentrale med kjente matematiske sannsynlighetsfordelinger. Kjente matematiske fordelinger. Fordelinger P av lille, store x lik lille x. Og da vil jeg igjen faktisk bare bruke innholdsfortegnelsen for å fylle ut denne tabellen her. Og da skal jeg bare skrive stikkord, for dette her er bare en oversikt, og så skal vi fylle på med litt mer kjøtt på beina etterpå. Nemlig x, og så skriver jeg en sånn bølgetegn som det er. Jeg skal snart forklare hva det betyr. Og en kjent fordeling som vi skal lære om senere heter hypergeometrisk fordeling. Og den kalles hyp. Neste kaller jeg x-bølge. Jeg skal snart fortelle som sagt hva det er. Det er Poisson. Poisson-fordeling, så jeg kaller det bare Poi. Jeg har en tre bokstavforkortelse. Og jeg har neste x. Ja, jeg glemte faktisk den første her da, som var aller først. Så den kan vi ta her. Kaller jeg bin. For biominal fordeling. Og den siste og kanskje mest vanlige er normal fordeling. Så jeg kaller den x bølge n. Dette her trengs litt forklaring. Og nå skal vi begynne med forklaringen. Den bølgen her betyr det at en stokastisk variabel, den er hypergeometrisk fordelt. Det betyr at den har en bestemt vekt, en velkjent vekt. Altså om vi for eksempel ikke har noe vekt i hele tatt, og vi sier at en eksamensbesvarelse den har lik vekt, det betyr at alle oppgavene teller like mye. Da har vi en uniform fordeling. Alle oppgavene teller like mye. Så det betyr at hvis vi har 15 oppgaver på en eksamensoppgave, og alle teller likt, så teller alle en 15-del. Det er på en måte vekta. Det er uniform vekt. Men dette her er andre velkjente matematiske måter å vekte på. Og det er i forbindelse med en stokastisk variabel. Det var bare en liten digresjon på hva den bølgen her betyr foran den store heksen. Men nå har jeg lyst til å skrive litt formler, slik at dere ser litt mer på dette her. Om vi skriver opp det her, x bar er lik 1 over n sigma i er lik 1 til n av xi, og så setter jeg en ramme rundt den her. Denne formelen her, er det noen som husker hva det her er for noe? Er det noen som husker den formelen her i hodet? Hva er dette for noe? Det er gjennomsnitt, ja. Men dette her er gjennomsnitt av observasjoner. Legg merke til overskriften, for det er hovedtingen her. Om vi skal regne gjennomsnittshøyden her i klassen, så observerer hver enkelt høyde, og så deler på antall personer. For eksempel hvis dere er 100 personer, så deler jeg på 100. Og det er snitthøyda. Men da har jeg hver enkelt observasjoner. Da gjør jeg en observasjon.
på hver enkelt person. Om vi for eksempel, som vi skal se på senere, så det også noen oppgaver der vi får oppgitt en tabell. Skal vi se om vi har bare et godt eksempel på det her. Ja, jeg tror det faktisk ja. Her et eksempel. Dere trenger ikke å skrive av akkurat den der, for vi kommer til det senere i timen, og skal vi se på detaljer. Men det her bare en tabell av sannsynligheter. Og det kan ofte være basert på historiske data, eller erfaring altså. Og da har vi vekta i tabell. Det her dreier seg om en oppgave vi skal se på nå i neste time. Det en oppgave i forbindelse med økonomi og blandet med sportmanagement i forbindelse med Kristiansund Ballklubb og sannsynligheten for at de skårer 2 mål i løpet av en kamp er 20%. Sannsynligheten for at Kristiansund Ballklubb skårer 3 mål i løpet av en kamp er 15%, 4 mål 10% og selvfølgelig mindre og mindre. Så det på en måte basert litt på historiske data. Det basert på erfaring. Og da har vi oppgitt en sånn P. Så er det situasjon 2B. Det hvis vi beskriver en situasjon. For eksempel at vi skal på, hvis dere er logistikere og skal ha en veistrekning, hvor mange er det som kjører gjennom den veistrekningen i løpet av per time, for eksempel, i løpet av en tidsenhet per time. Hvor mange passerer hovedveien i løpet per time? Hvor mange biler passerer? Da har jeg snakket om en rate, og når vi har en bestemt beskrivelse og en bestemt situasjon, så kan vi si at jo, vi kjenner igjen den situasjonen her, som en situasjon som beskrives av en av de 4 velkjente matematiske uttrykkene vi har for en sannsynlighetsfordeling. Og selv om, ja, nå har jeg faktisk ikke del 2 foran meg, men hvis jeg bare googler, og så tar jeg på normalfordeling. Normalfordeling. Wikipedia. Så bare for å få understreket poeng, så der har vi en matematisk formel på hva P-en er, og så da kaller vi det ofte F her da. Og her faktisk kan vi kalle det ofte P, eller, kan du skrive, eller F av X. Altså det litt forskjellig notasjon som brukes. Men det vi kan skrive her, det at dette her er vekt. Nei. Og den F-en der er vekt. Og det her også, om du vil, er vekt. Ja, hva skal vi skrive her da? Er det noe vekting her? Er det noe analogi til det der vektbegrepet? Her snakker vi om vektbegrep. Men er det noe analogi til vektbegrepet når vi bare gjør observasjoner? Hvis vi skal ta et gjennomsnitt, og vi skal finne gjennomsnittshøyden til dere her i klassen, da måler vi bare alle høyden, og så deler vi på antall personer. Er det en høyde som teller mer enn andre da, eller er det lik vekt på hver enkelt høyde? Det er lik vekt, ja. Slik at hver enkelt person teller like mye. Så her, hvis vi skal skrive noe, så vi skriver her lik vekt. Det er også en vekting her, men alle teller en hundredel. Alle teller en hundredel, hvis det er 100 personer, så teller alle sammen med samme vekt en hundredel.
Så hvis vi skal se en analogi mellom disse to situasjonene, så ser vi her at her kan vektingen selvfølgelig være forskjellig. Men vi har også et vektbegrep her, men her er det lik vekt. Og vekta er en entedel, altså en hundredel for eksempel, for hver person. Alle teller likt, det er lik vekt. Så har jeg lyst til å skrive opp en ny formel, og det er den formelen her. Sx i andre er lik 1 del på n minus 1 gange sigma i er lik 1 til n av xi minus x bar i andre. Skal vi spandere på oss en ramme på denne. Og så skriver vi her på den her. Der vil jeg faktisk skrive dette ordet, for det ordet her er noe vi har forsømt. Vi vil skrive empirisk gjennomsnitt. Og her, hva er dette her for noe? Det er kovarians, ble det sagt. Det er nesten rett, men ikke helt. Det er ikke kovarians, men det er bare vanlig. Vanlig varians. Men i stedet for å si vanlig varians, så er det mer presist å si empirisk varians. Empirisk var. Empirisk varians. Og det er flere størrelser vil ikke skrive her. Gjennomsnitt, varians. Men empirisk gjennomsnitt og empirisk varians. Så empirisk, det har altså noe med observasjoner å gjøre. Så fordi at vi har observasjoner, så vil jeg sette en pil ned på ordet empirisk. For når vi snakker om observasjoner, jeg observerer at alle dere har 1,70, 1,65, 1,92 høyde, det er en observasjon. Det er ikke en gjetning fra min side. Det er ikke en viss sannsynlighet at dere har denne høyden. I måler det faktisk. Og når vi gjør faktiske målinger, da er det ikke snakk om sannsynlighet lenger. Da vet vi at du er 1,82 høy. Og det er observasjoner, og det bringer vi snitt. Definisjon, definisjon, definisjon. Da er jeg ferdig å skrive oversikten, og jeg er ferdig å skrive med de formlene jeg har lyst til å skrive opp.
Men jeg har lyst til å skrive en alternativ måte å skrive en her på. Jeg har lyst til å skrive denne formelen der på en alternativ måte. Dette her definisjonen, og det det som står der, det ser vi jo her. Det det samme. Men jeg har lyst til å skrive denne her på en alternativ måte, og da skriver jeg dette her. Sum i lik 1 til n av x i minus e av x i andre gange p av x lik x i. Forventning. Varians. Forventning og varians. Da har jeg lyst til å diskutere dette her. Dersom, jeg må se slik at dere blir litt ferdige å skrive. Forventning og varians. Vi har to forskjellige hovedsituasjoner. Situasjon 1 at vi gjør bare vanlige observasjoner. Det en måte å gjøre statistikk på, for eksempel en spørreundersøkelse. Da vet vi det faktiske resultatet. Da vet vi høyden dere, for eksempel. Og skal vi regne ut da et lokaliseringsmål, så kan vi regne ut gjennomsnitt. Gjennomsnitt, og da gjør vi det bare på denne måten. Skal vi regne ut spredninga, hvor stor spredning er det høyden på dere? Hvor stor spredning er det på høyden på dere i klassen, så kan vi regne ut dette. Men da er det sånn at vi gjør igjen, bare tar verdiene av målingene, verdiene av observasjonene. Det er den ene måten. Den andre måten, det er å gjøre mer vekting. Altså her har vi homogen vekting, om du vil, eller lik vekting. Men hvis du har en vektesituasjon der vi ikke gjør observasjoner lenger, men vi har med stokastiske variabler å gjøre, som er en helt annen business. Stokastiske variabler, det er en variabel som vi definerte forrige time, som vi sa at det er bare en variabel vi definerer oss, som kan ha forskjellige verdier. Og hvis vi går tilbake igjen til det eksempelet som vi tjuvkikket på i stad, og så på, som var det økonomieksempelet med Kristiansund Ballklubb, og her er sannsynlighetsfordelinga, altså vektinga. Dette er jo vekting. Så hva er sannsynligheten? Her er sannsynlighetsfordeling basert på historiske data. Og da har vi en tabell sånn som dette. Men da har vi en sånn sannsynlighetsfordeling P. Her er det ikke mening å snakke om P, for her har vi bare observasjoner, og det er en helt annen business. Men vi vet jo ikke utfallet av en fotballkamp, og vi vet ikke hvor mange mål vi kommer til å score. Det er ikke sikkert vi skårer noen mål i hele tatt. Men da har vi en fordeling, altså en vekting, basert på historiske data. Og da er vi en helt annen business, for da introduserer vi stokastiske variabler. Og det bruker vi som regel å skrive med store bokstaver. Så hvis dere vil, så kan dere gå tilbake på side 133 og skrive stokastiske variabler. Skrives, i alle fall i dette kurset, med store bokstaver. Det kan være verdt å skrive. Skriv det her. Pil ned. Skrives. Det er på side 133 da. Skrives med store bokstaver. Det står her i gult altså. Kanskje litt vanskelig å se, så i side høyt.
på side 133, stokastiske variabler eller tilfeldige variabler, skrives med store bokstaver. Det en god regel å huske på. Det en god notasjon. Så derfor vi ser her at det her en stor bokstav, og da skal vi umiddelbart si, ok, det her en stokastisk variabel, og en stokastisk variabel har en vekt. Vekta til den stokastiske variabelen, at verdien på den stokastiske variabelen null, det 0,20. Vekta for at den stokastiske variabelen har verdien 3, det 15. Så hver enkelt verdi av en stokastisk variabel har en vekt. Hver enkelt verdi av en stokastisk variabel har en vekt. Og når vi i den businessen her, for nå vi på situasjon 2, så regner vi ikke ut gjennomsnitt. Det ikke meningen å snakke om gjennomsnitt, for det en helt annen business. Men det vi snakker om nå, det forventning. Og det noe annet enn gjennomsnitt. Men de analoge forstander at de, om de ikke brødre og søstre, så de i hvert fall søskenbarn. Den formelen her, gjennomsnitt. Og den formelen der, forventning. Men det to forskjellige businesser, for det to forskjellige situasjoner. Det her observasjoner. Da vet vi høyden deres. Det her sannsynlighetsfordeling. Da vet vi ikke hvor mange mål vi skårer, men vi har en sannsynlighet basert på fordeling, basert på for eksempel historiske data, som det samme som med vekt. Og når vi her i den situasjonen har en sannsynlighetsfordeling, da det den formelen vi bruker, for her vekta. Så i hele kapittel 5 og også 6 så skal vi bruke bare tabellsituasjon. Og når vi har en tabell, så setter vi det inn i selvfølgelig den relevante formelen, vektformelen om du vil, som sier noe om en vanlig forventning. Eller hvis vi skal finne spredninger, hvor store variasjoner er det i antall mål Kristiansund ballklubb skårer fra kamp til kamp? Skårer de liksom 3 mål i hver eneste kamp, eller varierer det veldig? Jo, og det her er da, variansen er selvfølgelig et mål på hvor mye spredning, hvor stor varians det er i antall skårte mål for Kristiansund ballklubb. Og da ser du, da har vi en vekting inn i bildet, og den er der. Og den vektingen, den ligger i tabellen. For eksempel der. Der har vi tabellen. Der har vi vektingen. Det jeg kaller situasjon 2b, kjente matematiske fordelinger, p av x, og da har vi 4 stykker, det noe vi skal komme tilbake til. Men det to måter å angi p på, enten tabell, eller matematikk. Og da er dette her et eksempel på en formel. Og det skal vi komme tilbake til, det ser komplisert ut, men vi skal finne gode teknikker for å løse sånne ting. Men hvis vi har en matematisk formel for p av x, som vi her ofte kaller f av x, som vi visker ut her da, kalles også bare f av x da, for det kalles, det er en sannsynlighetstetthet da, blir det ofte kalt i kontinuerlige sammenhenger, det skal vi ikke bruke så mye tid på. Men hvis vi har en matematisk formel, så er vi fortsatt her. Uansett om vi har tabell eller matematisk formel, en av de 4 formlene her, for å ta 4 forskjellige formler, så skal vi både 2a og 2b, så er dette her den samme formelen. Det er bare at kilden til vekting er forskjellig. Er kilden til vekting erfaringsbasert tabell, eller er det matematisk formel? Så kilden er forskjellig, men selv om kilden til p er forskjellig, så er det fort samme formelen vi skal bruke.
Da har vi oppsummert minioversikt skråstrekt sammenligning av kapittel 1, 5 og 7. På et overordnet plan, nå skal vi se litt på konkrete eksempel. Så hvis vi da går tilbake igjen til kompendiet, så vil jeg ta og skrive opp og se på varians, da går jeg på side 140. Side 140, det er varians. Og jeg vil skrive opp igjen disse formlene der, for disse variansformlene er litt vanskelige, og de brukes ofte. Side 140 i kompendiet. Noen formler har jeg lyst til at dere skal ha i hodet, men dere trenger ikke ha så mye i hodet. Fordi at det er, dere får det i formelsamlinga. Men det er veldig lurt å ha ting i hodet, for da går ting fortere. Og da er det også enklere å se sammenhenger om du har ting i hodet. Men du må ikke huske på ting. Det står vi fast på, men det kan være veldig lurt å huske på ting. Varians, side 140. Fem, to, to, varians, og varians er selvfølgelig et spredningsmål. Og da skriver vi bare definisjon her. Definisjon av varians. Det er forskjell på vanlig varians og empirisk varians, husker vi. For empirisk varians var situasjon 1, mens varians uten å si noe mer var situasjon 2. Den er definert som var av en stokastisk variabel, stor x, og da vet vi allerede at vi snakker om en sannsynlighetsfordeling med vekting. Allerede nå så vet vi at vi er i situasjon 2. Er forventninga av x e av x i andre, sånn som dette. Dette er definisjonen av varians. Så jeg kan gjerne skrive her def. Og så har jeg lyst til å kladde litt på siden her. Det trenger ikke dere å gjøre, men jeg bare skriver opp forventning. Hva er definisjonen av forventningen? E av x er lik summe e over, 1 over 1 xi ganger p av x lik xi. Sånn, dere trenger ikke å skrive opp dette her, for da skal vi bare bruke for å se litt på. Ok, la meg bare ta en liten digresjon. Hvis det står x i andre her, altså hvis det står sånn, x i andre, på hvilken måte har det effekt på denne siden? Hvis vi tar x i andre der, hva er det som skal opphøyes i andre på denne siden? X'en eller p'en? Når x i andre, x'en på venstre siden opphøyes i andre, hva er det som skal opphøyes i andre på andre siden av ligninga? X'en eller p'en? Siden det x der, så er det også x'en her vi snakker om. Så blir det andre der. For vektinga er den samme. Vektinga er den samme, den skal ikke i andre. Så litt ulike sagt, vekt er vekt, mens det er argumentet i funksjonen x som skal i andre. La oss ta et annet eksempel. Hvis det står x i tredje her, så blir det x i tredje der. Eller hvis vi tar atter et eksempel, litt mer komplisert før vi går tilbake igjen dit, og sier at ja, e av x minus, altså la meg bare kalle det en konstant, sånn som dette,
I andre er lik summe I lik 1 til n. Og så skal jeg stå bare etter en lurer her, og så en vekt. For vekta den samme. Vekt er ikke hva I andre, det ingenting som heter det her, kan du si. En vekt I andre. Men da spørsmålet nå, hva skal stå her? Hva skal stå her? Hvis det som står her x I andre, så blir det x I andre der. Og hvis det står pam, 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 x minus a I andre, hva skal stå her? Jeg tror dere sier det riktige. Det skal stå det samme. Right? Så da står det x da minus a opphøyd I andre. For det at det som står der, det det som står der. Så hvis vi skriver det, dette her veldig uoffisiell matematikk da, men det bare for vår egen hukommelses skyld, så hvis vi skriver en veldig generell formel nå, så skriver bare det at e av noe lik summe I til 1 av n av noe. Dette uoffisielt altså, dette bare en huskeregel. Så hvis vi ser på den nederste her, bare den nederste formelen. Forventning av noe, det samme som dette noe, vekta med vekta, hva noe en vekta Uansett hva dette noe Så hvis det står, hvis dette noe x I andre, ja da blir det x I andre der. Vekta den samme. Hvis dette noe x minus a, og der a bare en konstant. For eksempel a kan være høyden deres, eller gjennomsnittshøyden som la oss si at gjennomsnittshøyden I klassen har 1,75. Så blir det den stokastiske variabelen minus 1,75 I andre. Og så whatever, da blir det det samme her I andre. Så noe der, men vekta uforandret. Det den samme. Ja, men la oss gå tilbake. Hva det her betyr da? Jo, men varians, det bare forventninger av error I andre. Og forskjellen mellom stokastiske variabelen og forventninger av variabelen jo hvor langt vi fra linja, husk dere, hvis vi har en linje. Sånn som her regresjonslinja, bare for å se en analogi, den litt haltende, men likevel. La oss si at her regresjonslinje. Og så har vi, verdiene til den stokastiske variabelen der. Og da det her et mål på hvor langt vi fra. Det her error. Her negativ error, og her positiv error. Dette bare en analogi. Ok, men dette jo på formen e av noe, sant? Og så det forventning av noe, og det noe error I dag, det greit. Men da blir jo det her e av, nei, og da bruker vi definisjonen da. E av noe, det sum over I noe vekta. Summe I lik 1 over an noe, men noe, det jo I dette tilfellet greia her, som x I minus e av x. I andre, gange vekta. To strekk foran, to strekk bak. Vekt. Error I andre. Ja,
Ja, det spiller ikke noen rolle om det er N eller M der. Nei, det er bare at når de sitter, når jeg står her, så husker jeg ikke i hodet om det var Nils eller Marius vi skrev her oppe. Men det er et bra poeng. Her er bare antall observasjoner vi har, eller antall, i dette tilfellet, antall verdier som den stokastiske variabelen kan ha. Men om vi kaller det for Nils eller Marius, det spiller ingen rolle. Men det skal være det samme. Men hovedpoenget er varians. Et spredningsmål. Kan vi spørre hva er varians? Jo, varians det er forventning av error i andre. Hvor mye feil forventer vi? Det er forventning av feil. Forventer vi stor feil eller liten feil? La oss ta igjen et eksempel med Kristiansund Ballklubb. Det vi skal se på i neste time. Og der ser vi deres erfaring. At det er så mange, her er vektinger av mål de skårer på en tilfeldig valgkamp i løpet av en sesong. Og da kan vi spørre spørsmålet. La oss si at de skårer 2,5 mål i snitt. Men hvor stor variasjon er det? Skårer de alltid så mange mål, eller er det store variasjoner? Med andre ord, hvis de har en del variasjoner, så kan det være interessant å spørre hva er forventningene av de variasjonene? Hvor mye variasjoner forventer vi? Ja, vi forventer at Kristiansund skårer 2 mål i snitt per kamp, pluss minus 1,5 mål. Selv om det ikke går an å score 1,5 mål, enten så er det mål eller så er det ikke mål, så går det an likevel å snakke om at vi forventer å score 2,5 mål. Vi scorer 2,3 mål per kamp. Det betyr at i noen kamper scorer vi 3 mål, noen ganger 2, noen ganger 5 mål, og noen ganger kanskje 0 mål. Men når vi regner forventninger, med for eksempel en vekta der, så får vi for eksempel 2,3 mål, selv om det ikke er på en måte en ulovlig verdi, for det går ikke an å score 2,3 mål, så er det fortsatt en forventningsverdi. Det betyr at Kristiansund skårer mer enn 2 mål per kamp. I snitt, eller i forventning. Da har vi spurt lokasjonsspørsmålet. Så kan vi spørre spørsmålet, hvor store variasjoner er det? Er det stor forskjell på antall mål Kristiansund skårer fra kamp til kamp, eller er den veldig stabil? Ja, for å svare på det så kan vi si regnet variansen, og variansen er bare hva er forventningen av error? Altså forventningen av avviket, liksom skårer 2,3 mål i snitt da. Er det stor spredning fra 2,3 som er det mest vanlige om du vil? Å skåre 2,3 mål det er mest vanlige på Kristiansund. Har de stor spredning? Er det stort error? Ja, hvis de skårer 5 mål i en kamp, så er det ganske mye. Da er det stor error. Skårer de 0 mål, så er også det ganske stor error. Men kanskje de skårer faktisk 2 mål da, en kamp, og da er det en liten error. Men forventningen av alle errorene, forventningene av alle spredningene, er variansen. Og det er et mål på hvor mye, eller hvor stabil eller hvor ustabil de er på skåringsfronten. Vi tar oss en pause.